Hvor er det jeg er enda, om jeg tør spørre? Er jeg oppi den... nei. Er det meg, eller? Nei, så jævlig stygt. Jeg er oppi den jævla... Du ser bare de hvite øynene mine, bare... Åh, shit! Jeg ser skikkelig redd ut da. Nei, så nasty. Åh, herregud. Akkurat det jeg sa da, sitter jeg oppi den greia nå, eller så ser du bare de knallhvite øynene, bare... Åh, shit! Jeg er redd! Og det er all god grunn til. What the fuck? Ja, ja. Og så må jeg da... Åh, fy fader. Åh, det der var dagens.